Ikke nesten nok. Ja, veldig bra spill. Det er bra, men folk er flinke til å spille. Ja. Vi har fått tilsendt et klipp som jeg gleder meg veldig, veldig mye til å vise dere. Det er et klipp fra et sportsprogram fra Janko Televisjon i Drammen fra begynnelsen av 80-tallet. Og det er et gammelt VHS-klipp. Lyden er veldig dårlig, bildet er litt dårlig, men det er veldig morsomt. Og dere skal, det er et sportsklipp, Sportsrevyen, og det klippet er fra engelsk fotball. Det som kan jeg merke med dette klippet er at hvordan kommentatoren prøver å få sånn fin flyt på kommenteringen, samtidig som han merker at han er rett og slett unøyaktig med fakta, kommer litt bakpå for å si det mildt. Før du ser dette klippet, som selv om vi ikke kan noen fotball, bør du ha i hodet at Crystal Palace, det er et lag som holder til i London. Men nå skal vi snakke om engelsk fotball. Vi skal nemlig ha et innslag fra Crystal Palace mot Manchester City, og vi setter over til Selhurst Park i... Hvor da? Crystal. I Crystal? Oh, jeg jugde visst litt på TV. Og der var det stor stemning. Det er innkast ved Crystal Palace, og så skal vi legge merke til at det blir en meget fin scoring inn i midten, og der er... Det er vel ikke noen scoring egentlig, ja. Bright som heddet like over. Du heddet på like, men det er filleting. Det er ikke som prøver seg, men det blir innkast for det. Og der spiller nummer 11 som tar det, Barber, som tar det innkastet. Det nå skal vi legge til merke til at det blir en fin opptak til denne scoringen. Se på den fine opptakten nå. Heading ut fra... Ja, ja. Og så blir det vel innkast igjen, ja. Og altså, nå er vel ikke innkast, det ble? Nei, for Palace i røde og blå overdeler. Det er riktig. Det er spiller nummer 3 som tar det, og det er Blue som tar det innkastet. Det er vel frispark, men... Det er frispark, men ja. Og så går den rett i golden! Det er vel ikke umiddelbart at den går rett i golden, men... En fenomenal scoring! Ja, det er vel ikke... Det er pinsen dette her, da. At vi ikke er... Det er en fin liten klipp. Ja. Det var bra vi fikk oppløst NRK-monopolet. Etter utallige år.